Ja, da er vi på vei til Hilde og vinternatt. Ja. Og dette blir usedvanlig spennende. Man graver seg fremover, ser du. På sommerdekk. Nei, bare så langt. Hei, er du det? Hei, Vofs 1 og 2. Hei. Velkommen. Takk. Hei. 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 Kom igjen, dere. Takk for det. Når man bor alene og er kvinne, så må man ikke være bleik om å spørre om hjelp. Nei. Så vær så god, du får også en sånn. Tusen takk. Ja. Så, nå det er, bra, vi har tre er det om å gjøre og se, liksom. Jeg må finne stien fra sist gang. Ja. Fordi at der er det jo hardere. Selvfølgelig. Den må vi ha av. Bare nesten. Jeg ønsker meg en slags øsespade med hull i. Men det viktigste er nesten at den må være lett. Så her, ja. Da gjør vi sånn. Så. Ja. Han var oppi. Jeg må tenke veldig systematisk når jeg klarer meg. Når du kommer opp, så bare prøv å nyte det som faktisk skjer med kroppen. At du faktisk kan stå sånn her, og det bare føles helt fantastisk. Altså, det er som om kroppen bare... Altså, det er som om kroppen gir meg selv en helt sinnssykt god klem. Herlig. Så bare ser at folk bare går opp i det villeste sinnet. Det er bare sånn zen, mener jeg. At det er bare sånn helt sånn, ja, jeg er det villeste mennesket i denne verden. Og dette kan jeg bekrefte, for jeg har gjort dette her. Og første gang jeg var sånn, jeg kommer til å dø ute i det hullet der. Men det var fantastisk deilig.